Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Fortnite Battle Royale. I dag så skal jeg spille solo. Jeg vet at jeg sier veldig mye duo, men jeg spiller veldig mye duo. Men la oss se hvordan det går i solo. Det har kommet nye oppdateringer også, en ny mode, som er Sniper Shoutout. Så da handler det mer om at det er kun sniper og egentlig bandasje og skjold og den delen. Men det har også revolver. Jeg skjønner ikke helt hvorfor revolver er det. Greit at du kan skyte ganske langt med revolver. Pocket sniper. Men solo er vi skal spille nå. Da har vi kommet til bussen, og jeg minner på at jeg streamer fra mandag til fredag 17.00 til cirka klokken 8. Jeg streamer også noen ganger i helgene. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det heller, for det setter jeg stor pris på. Da blir du også del av Linseluse-gjengen. Trykk på bjella hvis du har lyst til å få informasjon på når jeg er live. Jeg er usikker hvor jeg skal hoppe ut der. Tomatetann er jo et ganske fint sted, men jeg føler på at det er veldig mange som skal ned til Potato Town. Eller, det heter kanskje ikke Potato Town, men heter Potet. Nei, Tomato Town. Spiller ingen roll for meg. Da var det en som skulle dit. Det var veldig mange som skulle dit, tror jeg. Ja da, det var ganske mange. Men, hva om jeg faktisk... Ok, hva om jeg går inn her? Og så løper jeg ned her, tar alle våpen, og så får de fikse litt. Ja, hvis jeg finner noen våpen på veien ned, da. Det er noe helt annet. Tusen takk. Revolver, nei. Oi, revolver. Ja, får vi bare ta revolver, det er det eneste vi har. Ok. Får vi bare ta revolver, det er det eneste vi har. Ja takk. Nei takk, men det er bedre enn ingenting. Sånn. Og så går vi inn her. Drikker vi den her veldig fort. Drikker den her veldig fort. Kom igjen nå. Ok, da går vi opp igjen veldig fort. Jeg kan ta med slurpen da. Så den. Sånn. Så får vi gå... Var det noen som gikk bak meg nå? Nei. Synes det hørte ut som det er noen som går bak meg. Det er bare jeg. Sånn. Så kan vi gå og se om det er noen med tomatetann. Bare sånn kjapt. Er det en der? Nei. Hvor er det folk har gått igjen da? Se på glitchen der borte. Der er den, vet du. Se på den der. Sånn da. He's dead. Det er ikke vits å utfordre skjebne, tenker jeg da. Hvor ligger han? Hvilke våpen er den der? Ok, greit. Det er veldig høyt, da! Må slutte å trykke runding, helt, ja. Ok, da er vi på toppen her. Han døde jo... Der er han til. Skal du ned, eller hva skal du? Jeg tror han kommer opp til meg. Faktisk. Gjør han det? Hvor ble han da? Føles han er i nærheten av meg han igjen. Han sitter inne i huset der. Jeg har ikke peiling hva han gikk en. Her er en til.
Ok. Så mye bedre. Hadde ikke så mye skudd, da. Det hadde han ikke. Hadde lilla, da. Jesus. Jeg er litt redd for hvor han andre kommer. Han er ved tomatetavn etter å se. Ok, det går greit. Får bare løpe ned veien her, da. Kan vi gå ned her uten å vise helt hvor vi er? Den er litt usikre. Sånn. Det er veldig farlig, synes jeg. Hadde litt flaks på at jeg hadde veldig flaks at jeg bomma der. Tenk om han faktisk traff meg der. Jesus. Hva er det da? Det er jo det at han hadde ikke noe ammo nesten på det der assault rifle der. Noe som er kjedelig for min del. Det er en kiste. Ingen oppe i venstre side. Nei, nei, ja, nei, nei. Ikke høyre? Nei. Noen bak meg, kanskje? Nei. Sånn. Se her, da. Skal vi se. Ta med sniperen. Den kan vi alltid ta vare på, sånn. Det er utenfor sirkelen, ja. Utenfor sirkelen. Der er ammo. Men her er det min ammo? Det er spørsmålet. Der er sub. Det er sub. Kan de få noen som er til meg, da? Veldig farlig å gå så åpent. Det er veldig farlig å gå så åpent. Ikke noen kister der? Nei, var det ammo-boks? Ja, det var ammo-boks. Eller var det det? Jo, det var ammo-boks. Alt solgt? Yes! Takk nok jeg lader litt. Tusen takk for det. Vi har to sniper nå, da. Og nå kommer sirkelen og tar meg. Nå må jeg løpe. Jeg så ikke sirkelen. Jeg blir jaktet av en onde sirkel. Så må vi løpe alt vi kan. Og så må jeg sikkert løpe sånn her og håpe på at nå klarer jeg meg. Og så blir jeg sikkert beskutt. Så ikke noe jeg kan heale meg med. Men jeg får litt damage på meg, men det går greit. Det går greit. Eller klarer vi å komme inn her? Klarer vi å komme inn her? Oi. Oh, Jesus. Ok. Løp! Run, Forrest! Run! Jeg hater å være i sirkelen. Eller i skjoldet. Oi. Ok. Jesus. Vi hadde jo... Ok. Oi, det er langt til neste. Det går greit. Den. Hile. Kom igjen nå. Kom igjen nå. En til. Nå, kom igjen nå. Sånn, og så... Ja. Ok. Han der prøvde å ta meg. Jesus. Det er ikke langt i sirkelen heller, da. Ja.
Jesus. Hva er det for noe? Han bugger bomb. Og bandasje. Jeg skulle ikke hatt bandasjen her. Det burde egentlig hatt den. Ja. Hva? Oi. Nei, jeg er litt stresset her, merker jeg. Jeg vet at jeg har en sniper nærheten av meg. Han er der. Ok. Godt å vite han er der. Han stresser også ved å komme inn i sirkelen. Så da må vi bare hoppe litt og se om det ikke er noe bygging. Det er 20 stykker igjen. Der er det en som bygger. Ok, jeg må bare... Ok, det er en som bygger der nede. Det er sikkert å hile seg. Det er jo forståelig. Der var det en sånn løptre. Ja, han døva. Han ene døva. Jesus, dette er skummelt. Skumle greier. Og jeg er sniper og mye sniper, ja. Jesus. Jeg må bare finne ut hvor de sniper er, da. Ikke så veldig mye liv. Han ene dabba jo. Så... Der er det dropp. Ok, jeg lurte på om det var noen andre her. Ok. Det er veldig farlig å være sånn som jeg står nå, da. Det er noe som er bygd. Da kommer sirkelen. Og det er dropp. Den droppen vet jeg ikke om jeg vil ta. Så det her spørsmålet er hvor er... Oi. Ok. Det som er deilig med det her. Det her var den som tok droppet. Ok. Eller deilig og deilig. Det er ikke deilig. Det er bare at det er veldig langt i sirkelen og sett så langt. Du må tilbake ned. Hvorfor det? Eller du må ikke tilbake ned. Dun. Kjør rocket, da. Bam. Han er veldig hissig, han. Skal vi se. Skal vi sjekke om jeg klarer å lage en fake base for han. Han der har rocket. Der er det noen. Ok, da må jeg gå på høyre side, for det er en på venstre. Og så må jeg ha en rocket-dun bak meg, da. Ok. Det er en som bygger der. Er det noen der?
Ja, han drev med han forresten. Må jo stå på toppen der. Han står der, ja. Jeg ser han... Jeg ser han igjennom... ser man igjennom? Det er flere her, da. Sånn. Som du sikkert la merke til, så kommer jeg bort til knappen og opptaket stoppet. Begynner av facekamera, men sånn er det. Det er flere som skyter. Han skyter der, nå kommer han til meg. Der da. Jesus, takk. Åh, kommer sirkelen! Så lite liv! Det kommer aldri til å gå så bra! Åh, Jesus! Oi, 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 oi. Det som er farlig. Ah, rip. Oi, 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 dette gjør vondt. Dette gjør vondt. Nei. Å, dør jeg. Jeg sitter fast. Ah, rip. Nei. Holy shit, dette der var skikkelig irriterende. Jeg ble så stresset, jeg vet at dere, det er lettere å se på feilene jeg gjorde, og jeg sitter fast og, ah, Jesus, jeg skal bare løfte opp den trappen her, og så får jeg bare gamle at han ikke satt og hørte på meg i den basen her, men spill ingen rolle, det var greit nok spill. Jeg håper du likte episoden, hvis du gjorde det, ta og like videoen, hvis du ikke likte den, så får du bare dislike, for den skyld, det spiller ingen rolle for min del. Ta og gjerne og abonner hvis du ikke har gjort det, setter stor pris på, så snakkes vi.